Arbeiderklassen har blitt mye mindre, overklassen større. Her er det profesjonsfag, her er overklassen ytterligere større, og arbeiderklassen ytterligere mindre. Og på doktorgrad så er det ytterligere forsterket. Så altså det skjer en stadig, altså det blir stadig skjevere sosialt sammensatt i studentbefolkningen. Dette mønstret har vart over tid. Så her er det samme inndelingen, eller dette er overklassekultur, sånn akademikerbakgrunn og lignende. Her er overklasseøkonomi, som er sånne bedriftsledere og høyere funksjonærer i private bedrifter og lignende. Og her er arbeiderklasse. Så i løpet av perioden fra 1981 til 2013, så har arbeiderklassen økt sin andel fra ca. 2-3 til ca. 4. Så det er folk som har oppnådd masterutdanning ved alder 28. Så det er ikke noe tegn på at dette mønstret svekkes over tid. Det er greit. Så er det jo et spørsmål da, hvorfor får vi sånne mønstre som dette her? Hvorfor er rekrutteringen så sosialt skjev? Det jeg også skal stille spørsmål om, altså for så vidt legge en slags hovedvekt på, er det noe skolen eller lærerne kan gjøre med dette? Så det jeg skal presentere og snakke om er først og fremst for å legge opp til en diskusjon om dette. Er det noe man kan gjøre med dette, eller de som jobber i skolen, og eventuelt hva? Når i sosiologien, når man vil forklare sånne mønstre, så snakker man gjerne om såkalte primære og sekundære effekter. Og primære effekter, det er da effekten av sosial bakgrunn på prestasjoner. Hvis man leser aviser, ser på debatt, så er det hovedsakelig dette man er opptatt av. Altså, hva skyldes sosiale forskjeller i prestasjoner? Hvor store er prestasjonene? Og hva kan man eventuelt gjøre med det? Ofte så behandles disse primære effektene som en slags black box, altså innenfor sosiologi. Og da er det sånn at man vet ikke helt hva dette skyldes, man bare vet at det er sosiale prestasjonsforskjeller. Og disse forskjellene, de kan for eksempel skyldes medfødt intelligens, de kan skyldes sosialisering, det har vært et veldig stort tema i sosiologi, altså at man sosialiseres forskjellig. I noen hjem så er man veldig opptatt av skole og at barna skal gjøre lekser og så videre og så videre. I andre hjem så står man mer fritt og kanskje får lov å se på TV hele kvelden og lignende ting. Den tredje her, det er diskriminering. Det kan skje en slags diskriminering i skolen. Har noen vært opptatt av, altså at det er de som kommer fra spesielle typer hjem som blir spesielt verdsatt. Altså det er en bestemt kultur som verdsettes og belønnes i skolen. Det andre, det er sekundære effekter av sosial bakgrunn, og da er det betyr altså at folk velger forskjellig utdanning selv om de har like prestasjoner. Altså med like prestasjoner, så velger man forskjellig avhengig av bakgrunn. Så vi skal se på noen eksempler på sånne effekter. Der. Dette er en illustrasjon av sånne primære effekter. Her er det delt inn litt komplisert i en overklasse, høyere middel, lavere middel, faglært, ufaglært, overføringer. Og så er det også delt inn i noen slags kulturklasser, profesjonsklasser og økonomiske klasser. Jeg skal ikke gå så veldig inn på denne inndelingen, men hovedsaken her er at man ser at de grønne bak, det er overklasser. De har høyest karakterer, men det er de fra den kulturelle overklassen som har høyest karakterer. Det er altså folk som har foreldre som er
akademikere og lignende. Den økonomiske overklassen, de får også gode karakterer, men de får litt lavere karakterer. Så er det helt systematisk at man ser en sånn tendens når man går fra de kulturelle fraksjonene til de økonomiske, og så ser man også en veldig tydelig vertikal inndeling, hvor disse som har foreldre som i hovedsak lever av overføringer, de får lavest karakterer. Dette mønsteret er, ja, det er for 2008 til 2013, så for hele landet, gjennomsnitt for hele landet. Hvis du ser på elever i Oslo, finner du samme mønstre. Hvis du ser på innvandrerungdom, så ser du det samme mønstre. Hvis du ser på andre tidspunkter, så ser du også det samme mønstre, i hvert fall på 2000-tallet. Som jeg har sett på. Så er jeg veldig... Dette er en illustrasjon av endring over tid, hvor man bare ser på foreldrenes utdanningsnivå. Her går det helt opp til 2019, og det er fra SSBs statistikkbank. Så er det Oslo og resten av landet. Og dette er elever med foreldre med grunnskoleutdanning bare. Den midterste, det er videregående. Den nest øverste, det er BA-nivå. Og den øverste er master- og doktorgradsnivå. Så hovedbildet her er for det første at det er en veldig stor grad av stabilitet over tid. Det andre er at det er veldig likt i Oslo og resten av landet. Det er ikke store forskjeller. Her gikk litt nedover med Oslo over noen år. Akkurat i det siste så går det, er det plutselig en slags vipp opp, så man får jo se om det fortsetter eller er bare en tilfeldig sak. Så altså, dette er et veldig stabilt mønster med små endringer over tid. Så kan man spørre om hvorfor finner vi, så også bare igjen for å komme inn på hvorfor finner man sånne mønstre, og hva kan man eventuelt gjøre med det. Hvis disse mønstrene skyldes forskjeller i medfødt intelligens, så er det ikke så veldig mye man egentlig kan gjøre, og heller ikke i skolen. Hvis de skyldes forskjeller i sosialisering, så kan man kanskje prøve å påvirke og stimulere barn fra lavere klasser eller sosiale lag, eller hva man kaller det, til å bli mer interessert i skolearbeid og gjøre mer. Det er det som har vært en slags hovedpolitikk på dette området. Så for eksempel så hører man stadig at vi må begynne tidligere, vi må begynne i barnehagen og så videre og så videre. Og dette er et uttrykk for en sånn politikk som skal stimulere og påvirke elevene fra lavere sosiale klasser. Hvis det skyldes diskriminering, som jeg var inne på, så har det noe med hva som belønnes i skolen. Både i sosiologi og pedagogikk så har man vært opptatt av sosialiseringsforskjeller, men at som i og for seg ikke er mindreverdig eller mer høyverdig, men at det er noe som belønnes mer. Elever som kommer fra høyere klasser, de lærer mer om hvordan de skal argumentere, kjenne sine rettigheter, kreve ting av læreren, og så videre, og så videre, mens elever fra arbeiderklassen ikke gjør dette, og også ikke oppnår så høye belønninger. Hvis det er sånn at kulturell kapital, for å kalle det på denne måten, har noe å si, så skulle man forvente at dette har mest å si i muntlige fag. For det er spesielt i muntlige situasjoner man kan få vist seg frem med sin kulturelle kapital. Det kan også være i skriftlige fag, men spesielt i muntlige fag. Så hvis man ser på forskjeller i karakterer,
så er det sånn at med, på alle, på, de er helt klart størst i, hvis vi ser her, så er dette skriftlig eksamen, dette er standpunkt skriftlig, dette er standpunkt muntlig, og dette er eksamen muntlig. Så mønstret er helt klart at man får best karakterer i muntlig fag, altså karakterforskjellene er størst i muntlig fag, og spesielt på muntlig eksamen, hvor det gjelder å gjøre et godt inntrykk veldig raskt og imponere sensorene gjennom det. Jeg må gå over til det andre poenget her. Det var dette med valg av utdanning. Her er karakterene bortover, altså karaktergjennomsnittet i 10. klasse. Oppover her er det hvor stor andel som velger studieforberedende fag. Og den blå linjen, det er da økonomisk overklasse fra vestkanten. Dette er akademikere fra vestkanten, og dette er arbeidere fra vestkanten. Det er ikke veldig mange i den siste gruppa, men det som er poenget her er at man velger forskjellig. Så med gjennomsnittskarakter så er det noen 50% fra denne arbeiderklassen som velger studieforberedende, men fra økonomisk overklasse så er det ca. 90%. Altså en veldig stor forskjell. Her er bare puttet inn østkanten. Den blå linjen der, det er da arbeidere fra Oslo Øst. Altså de som har foreldre som har arbeidere fra Oslo Øst. De har minst sannsynlighet for å velge studieforberedende. Så er det landet og Oslo. Den brune linjen, det er arbeiderklassen fra landet. De har enda mindre sannsynlighet for å velge studieforberedende. Forskjellene er faktisk veldig store. Hvis man kommer landet fra arbeiderklassen, 36%, hvis man har en gjennomsnittlig karakter. Hvis man er arbeidere fra Oslo Øst, så er det 48%. Hvis man er akademikere, eller overklasse fra landet, så er det 70%. Men hvis man kommer fra økonomisk overklasse, så er det 90% som velger dette, altså med lik karakter. Det må man kalle veldig store forskjeller. Så for å runde av dette, så er det... hvis man vil gjøre noe med disse rekrutteringsforskjellene, eller rekruttering i oppnådd utdanning, så kan man ikke bare prøve å gjøre noe med karakterene, men også gjøre noe med hvordan folk velger. Så hva gjør man i Oslo med hva folk velger? Nå kommer jeg bare med mitt inntrykk, for dette, jeg vet ikke selvfølgelig alt om dette. Men mitt inntrykk er at i skolen så er man da opptatt av at det er for mange i Oslo som velger studiespesialisering. Så man setter inn en innsats for at folk ikke skal velge studiespesialisering. Men hvem er disse elevene som da ikke skal velge studiespesialisering? Er det disse som har 90% sannsynlighet for å velge studiespesialisering med en gjennomsnittskarakter? Eller er det disse her nede som skal påvirkes? Mitt inntrykk er at det er ingen som prøver å påvirke for eksempel arbeiderklasse ungdom fra Oslo Vest til å velge studiespesialisering. Men dette vet jeg ikke nok om. Men mitt inntrykk igjen, det er at hovedtyngden i rådgivning settes inn mot å påvirke folk til å ikke velge studiespesialisering. Og disse lar seg ikke påvirke til å ikke velge studiespesialisering. Hvorfor gjør de ikke det? Altså da er svaret, ideen om dette, er at i disse gruppene her så vil de oppleve sosial degradering hvis de ikke velger studiespesialisering. Og det vil de unngå. Alle vil unngå å gli nedover i samfunnet og bli noe mindre enn det foreldrene ens var. Derfor så velger disse studiespesialisering nesten uansett hva slags karakter. Mens disse kan i større grad la seg påvirke fordi de ikke vil synke
nedover i samfunnet hvis de ikke velger studiespesialisering. Jeg hadde et punkt til, men tiden er kanskje gått. Ok. Så var det et siste punkt om segregering. Så hvordan, altså sånne sosiale forskjeller forsterkes hvis det utvikles segregerte skoler som samler elever som er relativt like. Og disse figurene de viser et slags mål på i hvilken grad folk med ulik foreldreinntekt samles i de samme skolene. Og det er i Oslo, Trondheim, Bergen. Første figuren, dem over og under medianen. Andre figuren, det er da toppinntekter versus lave inntekter. Og mønstret her er jo at hvis man skiller på denne måten her, så er segregeringen mye sterkere, altså det er målt med en slags indeks. Så jo høyere denne indeksen, jo mindre sannsynlig er det at forskjellige folk går på samme skole og møtes på samme skole. Så segregeringen i Oslo har økt sterkt fra 70-tallet og fremover mot 2012. Så til sist er segregering i hovedsak mellom majoritet og minoritet. Her er det vist de samme målene, og da er det har mye, segregeringen dreier seg mye om majoritet og minoritet, men ikke bare. Så hvis man ser på toppbunn, den blå linjen på toppen, så kom den opp mot 0,6 sånn rundt 1995 og har steget bare litt etter det. Nei, altså den røde linjen, og surrer jeg, unnskyld. Den røde linjen, det er majoritet, den har ikke steget etter 1990-tallet. Så økningen har mye med majoritet og minoritet å gjøre. Hvordan er det på skolene? Altså, hvordan går det med elevene på disse forskjellige skolene? Her er skolene i Oslo plassert etter gjennomsnittskarakter og foreldreinntekt. Gjennomsnittlig foreldreinntekt på skolen og gjennomsnittlig karakter på skolen. De blå, det er Oslo Øst. De gule er Oslo Vest. Og der er privatskoler. Men det som er i hvert fall tydelig her er jo høyere gjennomsnittsnivået. Foreldrenes gjennomsnittsnivå er på skolene, jo høyere er karakterene. Det er veldig systematisk på østkanten, og alle østkantskolene ligger lavere enn vestkantskolene. Jeg lurer på om jeg ser Øyvind sitter og gjør noen... Jeg skal bare konkludere da. Karakterforskjellene er betydelige og relativt stabile over tid. Og det er grunn til å finne ut mer om hvordan karaktersetting fungerer. Det er for eksempel basert på disse forskjellene mellom skriftlig og muntlig eksamen. Det er store valgforskjeller med like karakterer. Hvis man er opptatt av disse skjeve rekrutteringsmønstrene, så må man også være opptatt av valgforskjeller og ikke kun karakterforskjeller. Og det siste jeg tok opp var at det er en høy grad av segregering som har vært sterkt økende i Oslo.